Ja, skunt! Hjertelig velkommen til en ny episode av Showdown. Og denne gangen er det en litt spesiell episode vi har. For nå er det nemlig Amanda-utdeling. Så i dag har vi tenkt å ta for oss norsk film og de 16 beste ifølge Internet Movie Database, som enten har vunnet beste kinofilm eller publikumsprisen. Så det kan jo bli meget spennende, og Elling får ikke være med på det. Som vanligt så har vi fantastiske deltakere med oss her. Og deltakerne våre er Eirik Naboen. Eikeberg, også kjent som Passionsmannen. Så nå får vi passion tilbake i Showdown, etter han har hatt en korte flørt i idrettens verden. Er det godt å være tilbake, Eirik? Ja, det er godt å være tilbake. Hei, Gud. Deltaker nummer to er den kompromissløse 80s man. Einar 80-spilleren, han kan 80-tallet, og han kan film generelt, og det er en fryd å ha med Einar som vanlig. Han bringer rutine og tyngde til programmet. Takk, Dan. Takk. Deltaker nummer 3 er en som nå begynner å bli varm i trøya, Thomas Stegelvik. Da var jeg kongen på Finnskogen, by min hinte så vær. Han er jo ex-videosenter-arbeider, og det er det største nesten du kan oppnå for å få lov å... Det er egentlig det beste du kan være for å være med i Showdown. Og han har en superpower, som ikke nevnt før, og det er at han ser filmer hvor det ikke snakker engelsk. Eller norsk, og for den saks skyld. Men heldigvis har han sett veldig mye norsk til denne anledningen her. Da er det bare å peise på med kampene våre, og jeg har tro på at panelet vårt kan kåre den beste Amanda-filmen ever. Kamp 1. Hodejegerne mot Buddy. Der har vi megakommers mot litt mer mindre kommers. Einar, kan du begynne med den? Jeg synes det er ganske kommers, begge to. Hodejegerne, uten tvil, når jeg sier det ikke helt dette i forhold til Buddy. Hodejegerne var en bra film, så Hodejegerne, ferdig. Hodejegerne 1-0 over Buddy, Thomas. Er dette akseptabelt? Jeg vet ikke helt. Jeg føler at Hodejegerne lener seg veldig bra mye på et bra stykke arbeid av Jon Espø. Som sagt, det er bra tilpasset til film, men litt uoriginalt, synes jeg. Buddy derimot åpnet jo opp en litt ny epok i norsk film, med nye skuespillere, nye måter å gjøre ting på, så i tillegg til at det var en ok film, så jeg tror rett og slett at jeg må si Buddy, som var den mest originale og banebrytende av de to. Ex-videosenterarbeider Thomas har lagt en utligning for Buddy. Dette er outrageous, Eirik. Skal vi få en megabomba? Nei. Nei. Hodet er gammel. To egen hodegjørende, Buddy er out. Og spennende så lenge det var det. Kamp 2. Hawaii, Oslo mot Kon-Tiki. Her snakker vi det urbane mot det u-urbane, Eirik. Hva ja. Tenker du? Nei, her tenker jeg ganske enkelt Kon-Tiki. Den er en knakende, godt skrudd sammen film. Eventyrfilmen i ledelsen mot litt mer urbane Hawaii, Oslo. Med han som er med i alt til nå nesten. Thomas. Ja, nå liker jo jeg en god underdog da, så jeg må jo utligne igjen. Kon-Tiki har bra cinematografi, ellers er det tynt, synes jeg. De burde kunne lagt mer ut av den historien der. Så per default da, så skal Kon-Tiki ut. Kon-Tiki har fått seg en i pungen, Einar. Det har han. Jeg tror jeg går for en film som har Hawaii-seiling. Og det blir Kon-Tiki. Det blir Kon-Tiki. 2-1 Kon-Tiki. Og ex-videosenterarbeider er ikke helt fornøyd, kan jeg si. Kamp 3.
Da snakker vi en megalokale film her. Mannen som elsker Yngve mot Salmer fra kjøkkenet. X-Videosenter. Stemmer du lokalt, eller stemmer du litt rart? Jeg har ikke den rare lokalpatriotismen, altså, så... Nei, Mannen som elsket Yngve, det er en sånn type film som jeg... jeg blir rett og slett flau av å se på den. Så jeg synes det er ubehageligt, og da... Likte du boka? Ja, leste det fordi det var lokalt, uten å bli imponert. Men selvfølgelig det er bra, han har jo fått brei appell, så kudos til Tore Renberg for det, men... Salmer fra kjøkkenet var faktisk utifra meget, meget, meget lave forventninger, så var det en positiv overraskelse. Det var faktisk litt morsomt til tider når dette her svenske filmteamet kom over og skulle dokumentere den norske mannen sin atferd i kjøkkenet og alt dette. Og det var ikke så helt gale. Jeg var i hvert fall ikke flaue, så da ble det Salmer fra kjøkkenet. 1-0 til salmene. Nå har Thomas lest boka til Mannens elsker Yngve. Har du lest salmene til fra kjøkken? Nei, jeg har lest Mannen som elsker Yngve også. Jeg har sett filmen. Ja. Jeg levde på den tiden, og det var sinnssykt kult. Fitte satan anarkikommando av Mathias Rusben. Går videre her. Og det er 1-1, og nye rekord i banneord og frekkhet fra Showdown, som sier. Det er en sangtitel. Ja, det er lov da. Det er alt lov da. Einar, hva tenker du om dette her? Er du lokalt, 80-talsfilm og lokalt, kan salmene hamle opp med dette? Ja, det er... På kriteriet i hvert fall 80-tals, det er da ingen selv tvil om. Det gikk jo litt i hjertet på, men de gjorde det, så... At en større ex-videosenterarbeider ikke klarer å velge den, det er... Har du AIDS, eller? Ikke si vet. Okay, hvis du sovner nå, Thomas, vet jeg at jeg står i pannen ditt. Ja. Neida, det blir selvfølgelig Mannen som elsker Yngve. Lokalpatriotismen vant, og 2-1, og noen gang er Thomas alene. Mytters alene. Kamp 4, 1000 ganger god natt mot Max Manus. Der har du vel en beinhard kamp, Eirik. Ja, den er leie. Jeg kan si litt om Max Manus først. Den har jeg nettopp sett på nye. Den synes jeg var veldig bra. Det er en ting med den filmen som virkelig plager meg. Og det er når de sitter helt på slutten på Ekebergskrenten og ser ut i Oslo. Og så kan de ikke bruke dagens Oslo, for der er operan og Porsche-bygge, etc. Så der har de tog en 3-åring sin tegning og sagt opp. Det ligner jo ikke engang på Oslo. På grunn av det så rykker Max Manus ut. 1-0 i trynet til Max Manus. Det er kanskje litt oppsiktsvekkende, Einar. Er det noen som plager deg, Max Manus? Nei, Max Manus var faktisk en ganske god norsk film. Og det er noen av dem. Og det var en av dem. Men han går faktisk opp mot en like så god norsk film. Men det er faktisk... Han portretterer en veldig realistiske historie. Og så du kjenner litt rot av dem. Og jeg så har ikke følelser av greier, så det er jo tragisk dette her. Hva er det rot av til? Hva er det rot? Hjerterot av. Einar har hjerterot. Nei, vet du, det blir skandal, altså jeg kan ikke ha det, så da blir det, jeg må faktisk gå på Max Manus til slutten. Max Manus. Jeg har ikke følelser. Max Manus utligner. Og nå. Har Thomas anledning til å bety noe? Endelig skal jeg være på lag med noen. Ja. Jeg skal ikke stå alene. Nei, 1000 ganger god natt. For meg er det bare noe platt, pretensiøst dritt av en eller annen fra Østlandet som har skrevet noe svar der. Det er realistisk nok, men det er for så vidt alt utenom hvis den holder seg vekk fra science fiction. Det er en grunn til at vi har en sjanger som heter det. Max Manus er en veldig bra film, til tross for at vi har et par skuespillere som er mye brukt, og så videre, og jeg er jo enig med Erik om at det er litt dumt å fyre opp en tegning, og det er sikkert et par trekk rundt forbi, men alt i alt en veldig bra film med gode skuespillerprestasjoner, og en god historie, ikke minst. Max Manus. Max Manus videre på 2-1 mot 1000 ganger godnatt, og vi håper en fra Østland ikke så denne avstemningen.
Kamp 5. Nå har vi en rysere her. Da har vi Reprise, som skal være en veldig bra film, har jeg hørt, mot Trolljegeren. Beste trollfilm. Einar, kan beste trollfilm hamle opp med beste reprise? For å si det sånn, jeg kan se Trolljegeren i reprise mer enn en gang. Mens den andre kunne jeg bare helst ikke ha sett en gang. Så den som jeg har lyst til å se reprise, den velger jeg, og det er Trolljegeren uten tvil. Trolljegeren tramper på reprise, Erik. Er dette litt uhørt, eller greit? Ja, det er helt, det er sånn det skal være. Det skal være sånn. Trolljegeren 2-0, Thomas, og du betyr ingenting, men... Ikke snakket drit om Trolljegeren engang. Det var litt av det jeg hadde med. Ja, det... Vi tolker i hvert fall det som en minst 2-0 til Trolljegeren over reprisen. Ja. Kamp 6. Orion spilte mot kjærlighetens kjøterer. Thomas, det ballet kan du åpne. Er det Helge Jordal og de, eller er det de der? Det må bli Helge Jordal og de. Ja. Liker du Helge Jordal? Hva mener du med like? Alle liker vel Helge Jordal? Gjør du ikke det da? Jeg liker Helge Jordal. Nei, Orion spilte må være en av de beste norske filmene som er lagt. Han begynner jo å bli litt gammel, og det er en stund siden jeg sitter han med. Men det er en bra film, og ikke minst med en meget aktuelle historie fra de tider. Det var vel midt på 80-tallet, og sikkert en av de første Amanda. Ja, det var den ikke var første. Det var den første, det. Ja. Veldig bra film. Den har fare for å gjenta meg selv. Kjærlighetens kjøter er nok et stykke pretensiøst dritt. Hvor er han fra? Han som skrev det. Ja, men jeg måtte jo vise litt lokalpatriotisme. Ja. Jeg ble disset på grunn av de andre her, så... Ja. Orion spilte 1-0. Hva tenker du, Einar? Er det belter eller kjøtere som er det shit? Orions belte, når den kom i CT, det rekner for å være et langt steg innenfor norsk filmverden. Altså, nordmenn gikk jo på kino for at de har lyst til å se norsk film skikkelig, og det var etter en litt glissen periode på 80-tallet, for å si det fint da. Så fikk den norsk filmverden til å boostes opp og få litt håp og tro på seg selv, og lage mer og bedre film. Ja, Orions belte. Reisa seg etter varme venner, og... Ja, 2-0! Helt i ni liv på slutten av 50-tallet. Ja. 2-0 til Orion spilte. Var det greit, Erik? Helt oppskriftsmessig. Hva er Bjørn Sinkvist med i Norge denne filmen? Sikkert begge, gjennom en statistroll om ikke noen gang. Uansett, Orion spilte videre. Kjøterne er ute, og minst 2-0 der også. Kamp 7. Bare skyer beveger stjernene mot veiviseren. Beste samenfilm, eller beste et eller annet? Hva tenker du, Thomas? Nei, Beste skyfilm, det er jo inn i dag. Ja, jeg må jo si at samene burde lagt flere filmer, for den de lagte der, den var veldig bra. De har lagt Kautokeino på det. Ja, det gjorde de, men nå er ikke den vi snakker om nå. Veiviseren. Velger jeg bedre film, rett og slett. Kule story, spennende, bare skyene beveger himmelen. 1-0. Trenger jeg ikke si det? 1-0 til veiviseren mot bare skyer beveger stjernene. Amen. Hva for en gaup er dette, Reinar? Nils. Okay. Hva stemmer du? Ja, hva stemmer jeg? Veiviseren mot bare skyer beveger stjernene. Faller ikke lett på tunga den titlen. Nei, han må liksom ta sats og de helst renner fart for å få titlen. Stempla den i pannen, sa jeg bare. Nei, så det... Nei, Veiviseren, den lite unikum av film, den er vel på mange måter en samisk versjon av Mad Max. Så... jeg må velge Veiviseren. Den er faktisk lagt remake av på sånn amerikansk, sånn skikk amerikansk. Hva for en stemmer du? Jeg trenger ikke stemme. Det er 2-0. Minst til veiviseren. Mot bare skyer beveger stjernene. Kamp 8. Heftig og begeistret. Filmen som heiv ut selveste Elling møter... Jeg begynner med deg. Kamp 8. Heftig og begeistret. Filmen som heiv ut selveste Elling møter Kongen av Bastøy. Det må jo være noe som river. Beseirer han av Elling. Hva tenker du, Thomas?
Nei, jeg tenker at jeg har vel aldri vært så lite heftig og begeistret enn jeg så ikke til noen gang. Så jeg så det der mannskoret fra Berlevåg som så ut som de skulle være i respirator hele gjengen. Synge på ja, Nordkapp og alt dette her. Nei, det var ikke min greie. Kongen av Bastøy, derimot, en av mine favorittfilmer, hvis det går an å si det om norske filmer. I et ellers tynt utvalg så er den en hederlig film, absolutt. Så Kongen av Bastøy. Kongen av Bastøy 1-0 mot Heftig og Begeistret, og skuddene fortsetter å komme på bøen av norsk film. Einar, jeg er jo Heftig og Begeistret. Du ser heftig ut nå. Ja, du så heftig oh begeistret. My god. Har det vært en skandale i Amanda-historien in all the time to begin, så er det jo det at den klarte å nødde seg ut Elling. Er det mulig? En dokumentar om en skumtegjeng som går og synger i alle sitt bøver. Nei, vet du hva? Håpløst! Ja, så velger du den nå. Hmm? Så bråsnur du så velger du den, og så vinner den. Jeg bråsnur ikke her. Nå har du allerede valgt den rette. Heftig og Begeistret er ute om showdown, og skumtegjengen blir aldri invitert på Amanda. Slapp deg å gå midt i sendingen. Var du enig, Erik? Nei, jeg hadde gått for Heftig og Begeistret der. Synd jeg ikke spurte deg før hudflettingen ja. Til 80 mer her. Men i alle fall, Heftig og Begeistret er ute, og Kongen av Bastøy videre. Kvartfinale 1, Hodejegerne mot Kon-Tiki. Det er jo heftige filmer som møtes med en gang her, Erik. Ja, det er faktisk det. Jeg synes det er litt vanskelig her. Jeg synes at Hodejegerne var veldig bra. Det var en av de virkelig spennende filmene som har kommet fra Norge. Kon-Tiki er jo på en måte en remake eller en fortsettelse på den Thor Heyerdahls originale film, eller prøve å kommersialisere det konseptet der, og så tyner litt mer penger ut av det. Kon-Tiki, vanskelig. Kon-Tiki leder 1-0. Nå er det spennende, Thomas. Ja, nei, som sagt, for meg så var Kon-Tiki ingenting annet enn bra cinematografi, som det heter. Hodejegerne, bra bok, bra film, selv om jeg føler jeg kunne lagt litt mer ut av det, men Hodejegerne vinner. Hodejegerne utlignet 1-1. Einar, heldigvis vet jeg at du har skuldre som tåler massivt press. Eller du tålte massivt press, det ble for meg. Kon-Tiki og båter og kvaler, eller hva det var? Kvalhei. Kvalhei var det da, dramatikk. Og på vei på den store, det største farvann som er på en liten flåde, så står noen ting. Helt fantastisk. Så jeg velger Hodejegerne. Hodejegerne er den mye bedre film, enkelt og greit, ferdig. Hodejegerne 2-1 over Kon-Tiki, og alle som bryr seg om eventyr og moro må gå en annen plass å være. Kvartfinale nummer 2, Mannen som elsket Yngve, som har vunnet verdensmesterskap i Stavanger-film, mot Max Manus. Her, nå er jeg spennende her. Hvem skal forbinde på den? Einar? Mr. 80's, man. Oh yeah! Kan det bli poeng til Yngve? Ja, altså, hadde jeg vært samme situasjon, så hadde jeg tror en pin Yngve hadde lurt meg også, i denne bobler der. Det, interessant. Ja, må jeg si det. Nei, jeg lener meg nok mot nostalgiens lille borg og tar mannsetting. Hva skriver du i pannen på Max Manus? Jeg vet ikke om jeg kan uttale det i showdown sammenheng uten å få tyn. Helt baklengs. Gukk. Ok, interessant. Hva tenker du, Thomas? Nei, jeg tenker det at nå er jeg redd for at det skal komme en aldri så liten skandale her, så jeg må jo stemme Max Manus siden det er en mye bedre film. Ja. Og så får vi se hva unge Eikeberg finner på her. Harde ord for Thomas mot Tore Renbergs mesterverk. Hva tenker du, Eirik? Nå skal du få lov til å bestemme ting. Ja, og det synes jeg er greit det. Men jeg har bestemt meg for lenge siden at det er mannen som elsker et Yngve som skal videre her. Og der har meg aldri så lite bomba. Kanskje Norges beste krigsfilm noen gang er kastet på trynet ut av folk som snakkes tykt på Stavangersk. 2-1 til Mannens elskede Yngve.
Kvartfinale 3. Trolljegeren mot Orions belte. Beste monsterfilm fra Norge mot beste beltefilm, Thomas. Ja, det er Orions belte 7 dager i uka. Trolljegeren er en drittfilm. Ja, det, jeg kunne tog med kamera ut i skogen og lagt noen tilsvarende. Orions belte var banebrytende når han kom. Jeg ser at de har prøvd på noe unikt med trolljegeren, men de fikk ikke til, rett og slett. Det, Orions belte er ferdig arbeid, så får vi se hva de ser andre to finne på. Programlederen er dypt skuffet over kommentarene til Thomas. For trolljegeren er vel egentlig et mesterverk, Einar? Er det noen her som tror på Gud eller Jesus? Det er Otto Jespersen igjen. Kan vi si det i Brasilien i norsk film? Da blir det litt mer. Det blir akkurat så mye mer magisk. Og han bærer den filmen på sine skuldre. Og det er fantastisk. Det er kjempemorsomt, og det er godt skrudd sammen. Trolljegeren. Trolljegeren utligner. Så fortjent til 1-1. Eirik, hva har du tenkt å gjøre med makten som Gud og jeg har gitt deg nå? Jeg har tenkt å sitte og kjenne litt på det, og så la de svette litt, og så sier jeg at dette er kjekt. Ja, det. Begynn altså å fortelle litt om hva du tenker når du tar valget. Ja. Det er troll i trolljegerne, men det er en kjempesau i Orions belte da, Erik. Altså, Orions belte er jo en kalde krig-film. Jeg husker veldig godt mye. Jeg var i militær under den kalde krigen, og det var mye ting rundt der som fikk meg til å kjenne litt på kroppen. De tullte litt på oss når det gjelder sånne ting. Så det tror jeg virkelig på. Han er basert på Jon Misletts bok, som er antageligvis den beste krimboka som er på norsk. Fantastisk bra. Så jeg sier Trolljegeren. Trolljegeren 2-1 og videre. Så da, de som liker filmen, de jubler nå. Ja. Kvartfinale 4. Veiviseren mot Kongen av Bastøy. Det vil jeg tro blir ganske harde matchup. Kanskje Thomas kan begynne over det? Ja, det er det vanskeligste valget for meg her i kveld så langt, og i hvert fall. To helt forskjellige typer filmer med, som begge slo veldig godt an når de kom. Veiviseren vant vel Oscar for beste utenlandske film, gjorde han ikke det? I hvert fall nominert, da. Ja, nominert. Ja, jeg trodde han hadde vunnet også, men det kan være ta feil. Det er bare Kon-Tiki som har vunnet Oscar og norske filmer. Da stoler vi på deg, Einar. Men altså, den originale Kon-Tiki med Tor Heyerdahl. Ja, det vet jeg at du mente. Ja. Det er klart at den vant. Nå vet ikke hva han var det også. Ja. Jeg liker best Kongen av Bastøy. Det er en type film som jeg liker veldig godt. To underdogger og gutter som havner i en vanskelig situasjon der du har en ond pedofile lektor som prøver å ødelegge livet deres, og så klarer han det. Kan jo være man prøver å ha det godt. Nei, Kongen av Bastøy er den beste filmen av de med liten margin. 1-0 til Kongen av Bastøy. Hva tenker du om det, Erik? Samene fikk seg en rett på nasen. De gjorde det. Så da tar de opp uen, så slipper jeg pil rett tilbake, for det er den som jeg stemmer på. Rett i Kongen av Bastøy sin panne, og 1-1, Einar. Nå er spenningen til å ta og føle på. 20-ene når de kommer inn, og de transler vel den leiren som de er i, og de kommer akkurat som de er hva for en sivilisasjon som kommer i det, om det er mongolene eller hva det er, når de kommer i den der type tokt som det er, og du får den der angstfølelsen når han må bare komme seg av gårde og springe og styre. De har klart å fange en nerve der som er veldig kul. Det er samtidig å si at det er en sånn samisk Mad Max-film, men det er liksom, det er dette her med en konstant action og nervepirre som ligger gjennom hele filmen, og det er klart det er veldig bra. Derfor tar jeg Veiviseren. Veiviseren 2-1, og endelig stemte noen i forhold til det de sa. Da var det semifinale, og det er Hodejegerne mot Mannen som elsket Yngve. Det er altså første semifinale, Einar. Hvor lenge skal Stavanger-gjengen holde? Så lenge jeg liker 80-tallet. Så det kan bli en stund. Altså,
Mathias Rustband, de skal... Jeg har jo enda håp om at de kan gjenoppstå. Det hadde bare vært magisk. Så, mannens elsker Yngve. All the way. Mannens elsker Yngve oppi 1-0. Elsker du Yngve like mye som mannen, Thomas? Nei, overhovedet ikke. Og til tross for at han elsker 80-tallet, så elsker han jo ikke Orions belte, da. Så føler han er litt inkonsekvent, de 80 som er der borte. Jeg derimot, jeg er jo veldig konsekvent, så jeg må jo si det at mannen som elsket Yngve er ikke min greie, så da skal den ut. Ja. 1-1 mellom hodejegerne og mannen som elsket Yngve, Høyrik. Nå ja. Har du sjansen til å lage skandaler, eller jubel, eller hva du vet. Nei, det blir ikke noen skandaler her. Ok. Nei, mannen som elsket Yngve. Beste filmen av de to. Og den har en fantastisk bra, antageligvis det beste soundtracket på noen norske filmer. Hvis dere ikke har hørt det, hør det, det ligger på Spotify. Hva er de heter nå igjen? Bandet, Mathias Rustband. Men han spiller jo utenom det, så spiller de jo masse bra norsk og utenlandske musikk fra den tidsepoken. Aha. Som er kjempebra. Men de har et par tre sanger fra beste norske musical med Kåre, eller hva? Nei, de fleste filmer har et soundtrack uten å være musical. Ja. Men tolker jeg dette som 2-1 Yngve? Det gjør du. Dette er noe av det mest outrageous noen gang har vært. Og her er det lokalstemming og 80-tallstemming på høyt plan. Hodejegerne er ute. Goodbye. Andre semifinale. Og da har vi to villmarksfilmer som møtes. Trolljegeren mot Veiviseren. Samer mot troll, Thomas. Ja, det er samer. Det er ingen som helst tvil. 1-0 til samer. Men hvis du vil se folk legge all rasjonalitet til side, så kan du enten ta deg en tur i moskeen, i kirka, eller opp i studio her. Og så får du se galskapen slippes fri. Så jeg regner jo med at mine to esteemed colleagues er dypt uenige i det jeg sier her da. Trolljegeren er en av verdens beste filmer, synes programlederen. Men 1-0 til i trynet på trolljegeren, Eirik. Er det greit? Nei. Endelig så kommer det en film som viser troll sånn som de skal være på film. Da, Hollywood har prøvd mange ganger med noen små skyldige, noen som har gjerne en kniv eller noen sånne små ting. Her kommer det en film som viser hvordan hjortene ser ut. De bor i Dovre, og de har svære ting, og de slår og spenner og spiser på kuer og herjer. Det er steinbra! Trolljegeren. 1-1 Trolljegeren, og galskapen blomstrer i Showdown-studioet, sier videosenterbanen Einar. Fortsetter å blomstre. Veiviseren var en stor suksess i Norge. Og hadde sånn, begrenset suksess i utlandet. Oscar-nominert. Det er begrenset suksess, Mr. Bjelland. Ja, i og med det at den Oscar-nominasjonen den kom ut ifra at det var den vi valgte som vår film. Veiviseren er vel også fra 80-tallet, er ikke det? Ja, jeg føler det er litt sånn inkontinuitet på min høyre fløy her. Einar er farget av at han faktisk bor ikke lenger bort i tallet kan være, Thomas. Ja, det er et eller annet muffenser i hvert fall. Ja. Jeg har følelse av at han vil bli småtrekt det her for å se han på siden her. Men det er så jeg sier. De klarte å lage troll på film, og det var kult å se troll på film. Når du har den scenen, når at Otto Jespersen står med den store pick-up-trucken og lyser på dette her, han er forbannet store jordentrollet midt oppi heimen, det er genialt. Så trolljegeren klarer faktisk å danke ut veiviseren. Veiviseren ut! Trolljegeren er klar for finalen! Første trollfilmen i finalen ever! Peter Jackson, go to bed! Da er vi klar for finalen i beste Amanda-film ever i Showdown. Og der snakker med et kontrastenes kapittel, nemlig mannen som elsker Yngve mot selveste trolljegeren. Er det troll, eller er det sånn som skriver guk i pannen sin, Eirik? Jeg tror faktisk at jeg har skrevet kuk i pannen til en kompis som sov en gang. Og jeg levde på den tiden, og jeg var på de festene, jeg var på folken når de spilte inn de scenene der. Selvfølgelig er det mannen som elsker Yngve. 1-0 til Yngve i finalen mot beste trollfilmen ever. Skrev du sånne ting på pannen til folk, Einar? Jeg har i hvert fall blitt nedskrevet med ting, husker jeg. Er du en av de? Jeg er vel en av de som har gått med diverse slogans, for å si det sånn. Jeg vet ikke om han var i samme ordleie som det, men sikkert minst like gale.
Mannens elskede dyngve er en fantastisk film, og det er 80-tallet, som sagt, midt i hjertet mitt. Det er nemlig å ta Trolljegeren. Trolljegeren 1-1, og i beste showdown tradisjon, som vanlig, så havner det på skuldrene til han som har minst rygg til å bære det i teorien. Han har i hvert fall ikke erfaring, men nå skal han få lov å fortelle hva han synes. Er det de to beste filmene? Ja, jeg må si, for meg som mannen som elsket Yngve, våre favoritten hele veien. Det er lokalt, det er fantastisk, fantastiske bok. Enormt bra film. Nei, jeg kunne ikke vært lykkeligere. Hva vil du si, hvis du skal si disse to filmene her, så i finalen nå, er det nummer 1 og 2 filmen, eller er det sånn 3 og 4 filmen, kanskje? Vi snakket litt sånn om Himmelfall tidligere i dag, så jeg mener jo de som sitter på siden av meg burde vært på, burde vært innlagt de også, for å si det sånn. Det har jeg hørt før. Men, ja, jeg... Einar har irritert meg mest. Okay. Så dermed så blir det mannen som elsket Yngve av ren lokal patriotisme. Yes. Og mannen som elsket Yngve har slått Otto Jespersen og hans troll. Vi har kåret beste Amanda-vinner ever her i showdown. Det som er kult nå, hvis dere ser her nå, tar og abonnerer på kanalen vår, så det er kult. Og hvis dere sender kommentarer til oss på Twitter eller på Facebook, eller hvor dere føler for å gjøre det, så det er kult. Men vi ser vel pris på alle som ser på oss, og da sier vi takk for denne gang. Og hei da!